Jeg er feig og redd. Fordi det sitter i meg noe av dette gjengangeraktige. Som jeg aldri riktig kan bli kvitt. Gjengangeraktig. Da jeg hørte Regine og Osvald der inne, var det som jeg så gjengangere for meg. Men jeg tror nesten vi er gjengangere alle sammen. Det er ikke bare det vi har arvet fra far og mor som går igjen i oss. Det er alle slags gamle, avdøde meninger. Alskens gammel, avdød tro og slikt noe. Det er ikke levende i oss, men det sitter i allikevel, og vi kan ikke bli kvitt det. Bare jeg tar en avis og leser i, er det som jeg så gjengangere smyge mellom linjene. Det må leve gjengangere utover hele landet. Det må være så tykt av dem som sann, synes jeg. Og så er vi så gudsjammerlig lysredde. Alle sammen. Ja, hjertelig velkommen. Jeg håper denne mikrofonen fungerer som den skal. Alle på bakste rad hører meg. Mitt navn er altså da Tom Remlov. Jeg har det veldig gledelige privilegium å være teatersjef på Riksteatret. Og foranledningen for at vi er samlet her er at vi da har premiere på Gjengangere med Gjertrud Gynge i rollen som fru Alving om knappe halvannen uke. Da har vi vår kritikervisning her i Oslo, og så har vi vår selve premieren, for vi er jo turnéteater. Den har vi da i Harstad 5. september. Og så fikk vi den lyse idé å prøve å tematisere dette stoffet med et litt bredere perspektiv og med, skal vi si, lyskjegler inn fra andre hold enn de vi selv befolker, der vi arbeider med dette hjemme på vår egen scene og forbereder oss til ferdigstilling. Og da inviterte vi for det første Siri Røkke Gullstad, som også da har skrevet en artikkel i programmet, som er psykolog, og som har befattet seg med Ibsen også utover dette stykket, men som har mye på hjertet om handlingen og skikkelsene i Gjengangere fra en psykologisk og faglig synsvinkel. Og så er det Bente Bårdsson, som da er regissøren, og så er det Tore Renberg. Hvor mange her er det som har lest én Tore Renberg-bok? Og sånn kan vi sikkert fortsette. Jeg tror det kommer til å være omtrent samme show of hands, uansett hvor mange bøker jeg nevner. Og det gjelder vel også da for deg, Vigdis Hjort, som altså er den fjerde forfatteren. Og grunnen til at vi har bedt disse to, er at de begge har skrevet bøker, og da mener jeg bøker i flertall for begges del, som har et slektskap med Ibsen som sådan, men også mer spesielt med Gjengangere. Og derfor tenkte vi at de begge skulle få lov til å gå Gjertrud Gynge i næringen og gi til beste et lite tekstutdrag fra sin egen utvalgte bok ved denne anledning. Er det slik, Tore, at fordi du er langveisfarende, at du kanskje skal komme først? Du er jo dessuten også fordoms barnestjerne. Han er fosteret i barneteatret på Rogaland Teater. Det visste ikke jeg før ganske nylig, men mange biter falt på plass da jeg fikk høre det. Ja, takk skal du ha. Nå skal jeg gjøre det. Jeg skal reise meg. Feedback. Lydmann. De dødes problemer, ikke de levendes. Jeg har mitt liv, pappa hadde sitt. Men det er ikke sånn det fungerer. Dette renner inni meg, uansett hvor mye jeg misliker det. Jeg kan se det i hendene mine. Jeg kan se det i øynene mine. Jeg kan høre det i stemmen min. At jeg er en del av alt jeg ikke vet det minste om. Og Tore, hvor er dette? Hvor er dette fra? Ja, dette er fra en bok som heter «Dette er mine gamle dager». Som
En av de minst populære Jarle Klepp-bøkene, kan du si. Ja. Ja, du må ha tenkt det på den titlen. Ja, vet du hva? Den titlen tenkte jeg masse på. Og det skal ikke bruke mye tid på det, men siden det poetisk og fint, så var det altså min datter som en kveld, hun var 7-8 år, så ut av luft og ut av ingenting, så sa hun, pappa, dette er mine gamle dager. Hæ, Petra? Men pappa, dette er mine gamle dager. Så sa jeg, dette må du utbrodere. Jo, for dere snakker jo alltid om gamle dager. Og dette er mine gamle dager. Ja. Akkurat, ja! Og det synes jeg var så flott at jeg tenkte, jeg må jo bli en titel. Ja. Så i ditt nærvær hadde hun allerede en fornemmelse av å pådra seg gjengangere. Er det slik å forstå? Ja. Ikke det? Ja. Reis meg også. Jeg var ikke i stand til å tilgi. Men å kaste i glemselsens hav, løfte det fram i lyset, studere det, erkjenne og akseptere det, og kaste det av meg i glemselsens hav. Jeg klarte ikke det heller. For det var ikke enkelthendelser og ingen ferdig fortelling, men en uopphørlig utforskning, en nødvendig utgravning full av kortslutninger og ufrivillige hjemsøkninger. Og min tapte barndoms nærvær, dette tapets evige tilbakekomst, var det som gjorde meg tydelig for meg selv, en del av min eksistens som gjennomsyret selv den minste følelse i meg. Mm. Og dette er selvfølgelig fra... Det er fra Arv og Miljø. Ja. Som jo dette uvilkårlig vil komme til å handle om, for hvis en akademiker skulle være sikker på å ikke å bli motsagt, så ville han eller hun si at gjengangere, det handler om arv og miljø. Så derfor var koblingen for vårt vedkommende naturlig også i denne sammenheng. Bentein, jeg tror vi legger ut på med deg. Så må altså Nasjonalbiblioteket ikke være urolig for at jeg allerede ved inngang til dette har tapt min dannelse og ikke har komplimentert dere for å invitere oss. Men jeg skal takke på slutten, behørig. Men jeg skal likevel gjøre forsamlingen oppmerksom på at dette er en debut som vi alle er med på. Dette er første gang dette lokalet brukes på denne måten, etter at det lenge har vært planlagt og istandsatt med det for øye. Og det er egentlig til og med en tjuvstart, fordi Nasjonalbiblioteket synes at dette var en så morsom måte å samle på. Så derfor fikk vi slippe inn litt før tiden. Så til de grader at herr Aslak Sira Myhre, som ellers ville vært her, han sitter på et trist hotellrom i Warszawa og følger dette på nett, i likhet med da mange som forhåpentligvis er på den andre siden av de kameraene som er her, både med Aftenposten og bibliotekets eget nett, streamer dette. Så nå vet dere alt det. Bentein, gjengangere først og fremst da. Det er jo slik at gjengangere kanskje representerer den virkelig den sentrale, kvintessensielle konstellasjonen. Nesten et hvilket som helst verk vil ha det i sitt rotfeste. Men akkurat her så lar det seg gjenspore. Det blir litt lenger det jeg skal si nå, så ta den rom. Det lar seg gjenspore i urverket i verdensdramatikken, som heter Ødipus. Og det lar seg gjenspore i Hamlet, tydelig. Og det lar seg til og med gjenspore i noe som kom litt etterpå, som da heter Måken av Tsjekhov. Så her er det fire klassiske verker som alle sammen egentlig har overlappende, nærmest identiske konstellasjoner som de vi finner i gjengangere. Så er det det at det er en annen fellesnevner, og det er at denne herren har spilt alle de fire unge herrerollene, nemlig både Ødipus og Hamlet og Osvald, og selvfølgelig også da Konstantin. Så... Kunne du dra en av... Nei, du skal ikke... Det er urettferdig. Men med det oppspillet, Bentein, hvis du skulle være litt da kvintessensiell, hva handler gjenganger om? Ja, hvis man går til, som du sier, Ødipus, så er jo på en måte det en av urhistoriene. Og hvor mange historier har vi egentlig? Det er samme historie vi forteller, men med forvrengninger, med nyanser. Men det ultimate i Ødipus er jo det at han egentlig dreper sin far, for kanskje å forløse sin egen maskulinitet. Men han vet da ikke at det er faren. Men han blir grepet av et øyeblikks fullstendig raseri og slår faren ihjel.
Og han gifter seg med sin mor, ikke fordi han vet at hun er hans mor, men kanskje fordi at det var den optimale kjærligheten. Og så har man da gjennom århundrene tatt utgangspunkt i denne urhistorien, og bygget på den, lekt med den. Mm. Så det er egentlig et tema med variasjoner tilbake i 2000 år gamle. I hvilken grad synes du dette lar seg gjenfinne i gjengangere, for å si det på en annen måte? Handler det om Ødipus-komplekset? Det også. Stykket er jo utrolig mangfoldig. Det er jo det som gjør kanskje at det rommer så mange historier, så mange temaer. Når du spurte meg forrige gang, Tom, om hvilke temaer er det egentlig? Jo, maktbruk, maktmisbruk, kvinnesituasjon, barnets rettigheter, kjønnssykdommer, incest, skulle det være noe mer før vi stenger? Mm. Altså, det er på en måte den uendelighet av temaer som dukker opp underveis. Men jeg tror nok at dette må hans anså vel selv. Ibsen anså jo dette som et mesterverk selv. Han var veldig klar over hva han hadde begått. Og man må jo se det som en slags reaksjon på, som ofte, altså Brann, Peer Gynt, du har jo Dukkehjem 2 år før Gjengangere, hvor Dukkehjem handler om, som vi vet, om kvinnen som gikk for å realisere seg selv, kvinnen som forlot sin mann og sitt barn, sin trygghet. Mens Fru Alving da er en forlengelse, sier Ibsen selv, med kvinnen som ble hjemme, altså som valgte å holde fasaden og bygge den, og vi ser hvilken pris hun måtte betale for det. Så det er jo yin og yang på mange måter. Vi har valgt å ikke fornærme forsamlingen ved liksom å gjenfortelle handlingen i Gjengangere. Vi tar det litt for gitt at den er tilstrekkelig kjent til at det som reflekteres rundt her oppe får mening. Men hvis det er noen som blir i dyp harme over dette, så må du gi det til kjenne. Så skal vi... Men det er ikke så lett, vet du, Tom. Det var jo noen ungdommer som var og så Peer Gynt på Nationaltheatret og syntes det var så kjedelig stykke, for det var så mange sitater. Ja. Det er topp. Det er jo en del av dem her også. Det er det. Men er det Osvald som er hovedpersonen? Nei, det er Fru Alving. Ja. Det er helt, helt tydelig at det er det han ønsker. Fortelle skjebnen til hun som valgte å holde fasaden til den pris det måtte være. Altså, hun ødelegger jo også sin egen sønn ved å holde denne fasaden. Hun skulle altså ikke, verden skulle ikke få vite at hun var gift med en forfyllet og ryggesløs person, som har vært uhyre destruktiv. Hun velger jo da å skalke lukene og si «Dette har ikke skjedd, og jeg skal bygge et monument over min mann, dette barnehjemmet som da brenner mot slutten av stykket». Siri? Ødipus-komplekset er det jo dere psykologer som har funnet opp. Men er du enig at det er Fru Alving som er hovedpersonen? Så det er psykologens skyld, altså. Ja, jeg er enig at det er Fru Alving som er hovedpersonen. Det er hennes møte med sine gjengangere. Gjengangeren i eget liv og i eget sinn, kan vi si. Og hun... hun tolkes jo ofte i, altså det har jo vært et lærestykke, det er sånn et idédrama om prisen ved å ikke følge sitt eget hjerte, men leve i forhold til overleverte konvensjoner og så videre. Mens mitt perspektiv som psykoanalytiker da, det er vel å forsøke å etterspore det vi kaller egenandelen, altså den egne andelen i det ulykkelige ekteskapet hun er en del av, og i eget livs misære. For det heter jo at det var moren og tantene som ville at hun skulle gifte seg med kammerherre Alving, fordi han var et godt parti, og det var en solid kar i så måte sosialt sett. Men det er for enkelt, for samtidig er det jo, altså hun er jo en opprører, han leser moderne bøker og skal fri seg fra disse gjengangerne, og samtidig er hun jo med en del av seg identifisert med det anstendige og det respektable. Så slik jeg ser det, så er det vi må gå via en tanke om en ubevisst indre konflikt i henne mellom plikt på den ene siden og frihetsrang på den andre. Og jeg ser den konflikten, den uløste motsetningen i hele Helene Alvings liv, den ligger til grunn for ekteskapet. For han er jo, kammerherren, han er jo en ryggesløs person, men han er jo samtidig en livsnytende person, han er jo fri på en måte, altså. Som Osvald, det er jo arvproblematikken da, han
De er jo like fysisk, men de er også samme karakter, trekk og temperament, kan vi si. Det er den samme livsnytende holdning. Og jeg spør meg, ja, hun sier jo, det er veldig interessant tema, det er en erkjennelsesprosess delvis hos fru Alving, som delvis også kommer til kort, men hun sier, jeg brakte heller ikke søndagsvær inn i hans hjem. Jeg er redd jeg har gjort hjemme uutholdelig for din stakkars far, Osvald. Så hun erkjenner jo at hun selv har bidratt til at den livsglade søkte ut av huset. Og jeg spør, er det i henne en angst, rett og slett? En angst for å gi seg hen til lyst og begjær? Er det i henne en misunnelse overfor en som er friere enn henne selv, som våger å leve ut noe hun selv frykter i sitt eget indre? Så hevnen, det var det jeg kom til. Jeg leste, jeg synes det er et fantastisk drama, altså Ibsen. Ibsen altså? Ja. Hvorfor? Men det er jo som en krim. Ja. Det rulles det er, jo opp, det som skjedde. Jeg har ikke lest det siden gymnasiet, for å si sånn. Og det var en sommer med gjengangere, på en måte. Og det som fikk veldig figur for meg, da, det er jo at det er et drama også om hevn, altså. Hun sender jo Osvald, da, sønnen, og det er et selvbedrag, vil jeg si, fordi hun skal beskytte han mot farens innflytelse, da, dårlig innflytelse, så han sendes på kostskole i Paris, 7 år gammel. Men hva gjør hun da? Hun berøver jo faren kontakt med sønnen. Hun sier jo, det er jo uhyrlige setninger om hans, dette asylet da, er bygd for Alvings formue, sånn at det er ingen, alt går inn der, sånn at når også arver ingenting direkte fra faren, alt skal han arve fra meg, ingenting fra sin far. Og det skal være som den døde aldri har levd, ja, sier hun. Så han nuller jo, dette er jo en kvinnelig hevnstrategi da, vil jeg si, ikke ukjent, det der å nulle faren, ja. Så, den latter spre seg her nå. Ja. Ja. Jeg vil gjerne at forsamlingen påminnes om å ha en viss empati med Gjertrud som da sitter der, for nå blir hun fortalt om seg selv i tredje person. For det er nemlig det som skjer i en prøveperiode. På et tidspunkt så begynner de å snakke om skikkelsen i første person snarere enn i tredje person, og hun er langt forbi det skillet. Så dette her er fru Alving. Det er henne du snakker om. En veldig konfronterende... Ja, det må jeg si. Så det er å gå til psykologen du nå opplever. Men det er jo veldig gjenkjennelige temaer som du tar opp, sier de. Det er jo noe av det første vi møtte, var jo denne opprøreren som ikke våger opprøre. Og det er en fortvilet situasjon. Den er gjentagende gjennom hele stykket. Hun er klar over, hun er klar over sin egen, sitt egen mangel på mot. Hun er klar over det, og det er vanskelig å leve med. Men det er jo det som jeg synes er så fantastisk med Ibsens figurer, fordi de er så tredimensionale, de er så motsetningsfylte. Du overrasket hele tiden. Som Osvald, som er dødssyk, i dag vil man kanskje sagt at det er HIV eller AIDS, men han kan allikevel være forføreren, han kan allikevel ha det gøy. Altså, det er jo dette sanne mennesket som Ibsen skildrer, som vi aldri blir ferdig med, vi aldri kvitt. Og det er vel derfor kanskje at en del av Ibsens figurer er blitt arketyper, som Oedipus. Når man sier Nora, så kommer det en helt chips inn i oss som vet hva det handler om. Hva kineserne kaller feminisme, noraisme. Så han har jo gitt verden et sett med arketyper. Og Tore, det har du kanskje også da skummet fløtta, for å si det sånn, eller for å stille spørsmålet på en litt mer intelligent måte. Er det åpenbare og, skal vi si, ønskede fellestrekk mellom Osvald og Jarle? Det var ikke noe sånn at det var noe tilsiktet fra min side, men jeg tenker jo at, altså, Harold Bloom, vet du, han amerikanske litteraturforskeren har sagt at... Og han med kanon? Ja, han med kanon. Han har sagt at vi er alle Shakespeare. Og vi kan sikkert si med en viss rett at vi er alle Ibsen her i Norge, og kanskje det kunne gjelde for flere land enn Norge, sant? For det har nå preget oss utrolig tungt, og det ble sagt innledningsvis her fra Bentheim, og det er jo helt rett. Vi kan, viktig som meg og alle de andre som skriver i dette landet, vi kan ikke skrive noe så helst uten å være klar over at vi skriver sammen med, eller i pusten av, og i forlengelsen av Ibsen, mener jeg. Det ville vært usant. Og det får du kjenne når du setter i gang og jobber med det yrket som Vigdis Sveg har, så kjenner du at du deltar i en samtale som er større enn deg selv, og som er eldre enn deg selv. Jarle Klepp, han bryter med foreldrehjemmet.
Han blir ikke sendt ut. Det jeg har reflektert over nå når jeg har blitt invitert til denne flotte settingen, det er det interessante at Sara Orheim, som er Jarle Krebs mor, født i ca. 1940, er et mindre radikalt menneske enn Helene Alving. Mm. Og hva forteller det om norsk? Hva forteller det om kjønn, om utviklingen og om borgerskapets rammer? Sara Orheim, født ca. 1940, føler ikke at hun kan bryte knuse familien, sånn som Helene Alving gjør. Helene Alving er jo drøye. Det er jo kanskje en drøye. Ja, men herregud, dere må ikke sitte og le. Det er drøye. Hun sitter og ler. Fru Alving ler. Ja, fru Alving ler, ja. Det er på sett og vis drøyere det hun gjør enn det Nora og Hedda gjør. Sett med et moderne norsk blikk, tenker jeg. Sette ungen sin ut når du er syk. Skulle jeg sette ungen? Skulle jeg... Sant? Bare hvis kona mi oppførte seg elendigt, så skulle jeg da sette ungen min ut. Det er det Helene Alving gjør. Sara Orheim i mitt verk om Jarle Klepp, hun klarer ikke det. Så Jarle Klepp, han blir 18 år eller noe sånt, og så bryter han med faren i selvvalgt raseri, og sier «jeg har ingen far». Og må erkjenne, nå blir dette rapsodisk gjennomgang, men han må erkjenne etter hvert at det gikk ikke. Det er noe inni meg her. Som er parallelt til det viktigste leste, og vi er alle Ibsen. Erkjennelsen at det er noe inni meg som er tyngre, og som er farligere og mørkere enn den positive viljen min til å bryte ut og bare være et selvstendig, fritt menneske. Og det forsker jo litteraturen i. Litteraturen virker kanskje litt mørkere enn psykiatrien, en modern psykiatrien, jeg vet ikke. Ja, det er en svakhet ved psykiatrien. Ja, det har jeg tenkt da. Men det er jo, altså spesielt i den siste boken, så er det jo, synes jeg, det er veldig tydelige trekk mellom altså far og sønn og konstellasjonen Alving og Osvald. Ja, du nikker, så da... Ja, da var jeg meg det bevisst. Ja. Da var jeg meg det bevisst på den måten som jeg sa der, at dette er noe du deltar i når du skriver. Det er vår arv, det er de skrivende menneskers miljø da. Er ikke det viktigst noe sant i det? Jo. Helt enig. Altså det er, vi snakker med disse våre, hva heter de som vi skriver i kjølvannet, vi snakker med dem hele tiden. Forgjengerne. Gjengangene. Ja. Så vi er i dialog med det, og særlig Ibsen selvfølgelig. Ja. Eller for så vidt Hamsun, tenker jeg også, eller Amalie Skram, eller Camilla Collett, eller Sigrid Undset. Og ikke det er ok? Jo, men det er også noe man ikke blir fri av, vi må forholde oss til det, men det er jo enormt inspirerende også, ikke sant? Vi skriver på skuldrene av den og henter det vi trenger, og så fortsetter vi forhåpentligvis. Men når dere sier det så tydelig som det, begge to, altså er det slik at norske diktere som har fulgt etter Ibsen, at de da starter noen hestelengder eller runder foran diktere fra andre kulturkretser, rett og slett fordi vi har ham inn med morsmjelka? De har jo andre, altså Shakespeare og sånn. Nei, altså alle har jo en sin... Alle skriver jo innenfor en kulturell ramme og en tradisjon. Og man kan hente inn fra andre tradisjoner og andre rammer også, ikke sant? Og nå blir vi jo flere flerkulturelle, og det blir veldig spennende å se hva som skjer med litteraturen når man kombinerer for eksempel ulike tradisjoner. Men du peker på noe interessant, Tom, fordi det er likevel med å... Det med å asfaltere, eller det minste gruslegge, veien for kulturen da. Det har jo ofte vært snakket om norsk film tidligere, sant? Vi har ingen Bergman, derfor blir norsk film ikke sånn som svensk film blir. Eller, så det synes jeg er interessant å tenke at det er noe litt sånn tvingende i den, og du har en så ruvende karakter som Ibsen. Altså når vi spiller Ibsen da jevnlig som vi gjør, så er det jo egentlig som del av akkurat det dere snakker om. En arv. Det er en arv, og det er, altså, det er fellesnevnere som vi må gjøre levende stadig på nytt, og som til sammen utgjør det rommet som vi befinner oss i, og hvor vi forstår hverandre. Men du har altså da, det er en liten henvisning til gjengangere i din bok, hvor hun Berglod drar til København for å anmelde gjengangere. Mm. Er det liksom bare for at vi skal skjønne at... Ja, nei, hun er jo teatervitere. Jo, men hvorfor anmelder hun ikke... Nei, det er selvfølgelig... Altså, det er ingenting som er tilfeldig, men jeg tenker bare at teater blir i det hele tatt en referanseramme når jeg gir et yrke som en teaterviter, som hun er, og hun skriver om teater.
Nei, selvfølgelig. Altså, for hele den problematikken som jeg tar opp i arv og miljø, så er jo gjengangere på en måte... Altså, det er en, man kan nesten spille ball med den tematikken. Og jeg tenker at, fru Alving sier jo... Det som jeg synes er veldig spennende med fru Alving, det er jo at... Og jeg tenker på det der geniale som Ibsen gjør. Erkjennelsesprosesser i det virkelige liv, de tar jo ofte ganske lang tid. Men her greier på en måte altså, Ibsen å gjøre at fru Alving går gjennom så mange omdreininger til hun liksom ender. Altså på, av selvrefleksjon, av forståelse. Altså bare helt på slutten dette som du sitatet med at hun søndagsruft, det er jo helt til slutt hun forstår. Forstår det. Det skjer bare i løpet av noen timer. Bare noen timer, ja. 20 års helvete ja, blir opprullet. Ja, opprullet på det. Og den prosessen hun går igjennom er liksom... men jeg tenker på at... og det er jo... Hun sier et eller annet sted i begynnelsen når Osvald sier at jeg husker far, han lot meg røke. Og så smelter hun tilbake. Du husker ingenting fra de år. Og da tenker jeg på det at det peker mot at dette fru Alvings prosjekt, som forandrer seg litt i løpet av stykket også, fordi hun er med på å ødelegge det selv til slutt, men det er hvor enormt krevende det er å opprettholde denne fasaden og denne løgnen og ikke huske. Også. Altså enorme psykiske krefter som brukes på dette og ikke huske i fortielsen, fornektelsen. Og det er jo så tappende på en eller annen måte, slik at selv om det ender dårlig, så er det nesten en forløsning, synes jeg, mot slutten, når fru Alving på en måte innrømmer og tar også en form for sånn, altså en form for selvkritikk, når Osvald ber om solen, tenker sånn, det var jo ikke. Og så plutselig så sier hun dette om sin mann. Han var så ung den gangen han var så livskraftig, ikke sant? Og det kom jo helt på slutten som en innsikt da. Og det er jo en tematikk som jeg prøver å være opp den med fornektelse og ikke ville se og ikke live og på en måte opprettholde et bilde, men at det er veldig, veldig krevende. Tom, husker du, jeg tror fru Alving husker akkurat hvor vi er nå i stykket. Dette med livsgleden. Du skulle møtt din far. Kan du ta et par av replikkene? Reis deg, vær du snill. Det er så flott i den kjolen. Dette er kostymen hennes. Ja, det er flott. Det er flott. Du skulle møtt din far da han var ganske ung løytnant. I ham var det livsglede, du. Det var som et solskinnsvær å se ham. Også den ustyrlige livskraft som var i ham. Dette livsgledens barn, han måtte gå her hjemme. I en halvstor by som ingen glede hadde å by på, bare fornøyelse. Måtte gå her uten å ha noe livsformål. Han hadde bare et embete. Ikke øyne noe arbeid som han kunne kaste seg over med hele sitt sinn. Han hadde bare forretninger. Ikke eie en eneste kamerat som var i stand til å forstå hva livsglede er for noe. Så kom det som måtte komme. Din stakkars far fant aldri noe avløp for den voldsomme livsglede som var i ham. Jeg brakte heller ikke solskinnsvær inn i hans hjem. De hadde lært meg noe om plikter og sånt noe. Som jeg har gått her og trodd på så lenge. Allting som munnet ut i pliktene. I mine plikter og i hans plikter. Jeg er redd jeg har gjort hjemme uutholdelig for din stakkars far, Osvald. Bravo. Takk. Men Bente, er ikke dette fantastisk interessant? Nå kan du være ta feil, og du har din regi kontrast til det jeg nå skal si, men her opplever du som om hun forsvarer den mannen hun har. Ja. Gikk godt løs på med alt. Ja. Det er fantastisk dramatikk. Det er erkjennelse, som du sier. Men det er jo ikke nødvendigvis det. Det kan jo være at hun trøster Osvald, da.
Ja, men du løfter han jo frem her som, ja. Gjør ikke det, eller? Jo. Tur til de virkemidlene hun har, og så viser han. Og sånn er det på prøver. Ja. Men det finnes jo ikke noe svar. Det finnes jo ikke noe svar, ikke sant? Altså, det finnes mange spørsmål. Men Ibsen ble jo selv spurt om, ja, tar fru Alving og livet av sin sønn til slutt, hjelper han til barmhjertighetsdrap, og så sier Ibsen, nei, det vet ikke jeg, det må de spørre fru Alving om. Ja. Og dette vet jo dere to, at dette er egentlig sant. Er det ikke det som skjer med skikkelsene til slutt? At de begynner å bestemme selv? Jo, og det er jo det som er spennende. Nå vet jo ikke jeg hvordan Ibsen arbeidet sånn sett, men det er jo nettopp det at hvis man skulle skrive for eksempel en tradisjonell biografi, eller også en selvbiografi eller sånt, hvis man skulle skrive en biografi om Ibsen, så vet man hvor han døde, for eksempel, når og hvor og sånn. Men når jeg i hvert fall begynner å skrive en roman, så aner jeg jo ikke hvor jeg skal ende, ikke sant? Og prøver jo ikke å knyte sløyf i den forstanden at alt er løst og alle spørsmål er besvart når romanen er ferdig, men at den skal ha en åpenhet i seg, sånn som akkurat. Og det er jo det som er så spennende, at når man hører eller ser gjengangere eller leser det, at du er så fylt når du går ut, og du vil vite da, det bringer deg videre til de neste skuespillene og sånn da. Så det er jo, hadde vi fått vite det, så hadde det kanskje falt litt da. Jeg tenker kanskje at, jeg vil tro at mange forfattere jager etter det øyeblikket da du selv ser at det som jo er på en måte en klisjé, at karakteren lever sitt eget liv, når det faktisk skjer. Og det har jeg opplevd noen ganger i skriveprosessen. Det er fantastisk. Når du sitter, så har du da mer eller mindre en plan, sånn cirka plan om at du skal dit. Og så kommer det en sånn kanonkula derfra. Og det har du ikke fått lov bare kort å fortelle den første gang det skjedde for meg sånn ordentlig. Det var skrev denne boken som heter Mannen som elsket Yngve, og det var ungdom og rock'n'roll og det hele. Og det var Jarle Klept, og det var det første om han. Og han og kompisen Helge Ombo var ute og spilte biljard og drakk øl. Og så sitter jeg og skriver dette, og så spør da, nå sitter jeg og skriver dette. Så spør da Jarle, hvordan går det med Katrine, som er kjæresten hans? Jo, det går bra det, sier Helge. Så begynner jeg å skrive sånn, litt senere. Ja, hva mener du? Jo, det går bra. Ja, har du truffet noe i det siste? Ja, ja, jo, jeg har sett litt til nå. Så har det vist seg at Helge har jo hatt seg med Katrine mens. Og det er et fantastisk øyeblikk da, for da er det jo om det er du som egentlig lever i det, eller om det er de, men det er det som er, det er jækla gøy, vet du. Det er diktet man skulle vært da, så det er jo helt åpenbart. Nå avsporet jeg oss litt fra gjengangere, men jeg synes det var på sin plass like fullt. Men jeg hadde lyst til å spørre deg, fordi at det er jo Elektra-komplekset du egentlig skriver om, snarere enn Ødipus. Altså, det er jo far-datter som er bjelken her i din bok. Ja, eller jeg tenker at det er familien, en hele familien, altså hele et ganske sånn, det er intrikat forhold, hvor alle på en måte, tenker jeg, står på scenen og er ganske viktige her, altså det tenker jeg på. Jeg tenker på moren og søsknene som like viktige. Men noe som er litt interessant, det er jo et sted hvor fru Alving sier, fordi hun lever jo, hun forteller jo da pastor Manders om hvordan det egentlig har vært, ikke sant? For når vi kommer inn, så er jo alt litt sånn fredelig, og så er det vi at pastor Manders, og så kommer det frem hvordan dette egentlig har vært. Og du skulle bare vite, du, og den gangen jeg kom til deg og løpte deg, så sendte du meg tilbake, enda jeg, hvor forferdelig er, og så tok hun plikten liksom, på seg sånn. Så er det, men da, ikke sant, da han, kammerherren, har hatt seg med tjenestepikten og gjort henne gravid. Han kom inn for husets fire vegger. Fire vegger, da, sa jeg liksom, nå er det slutt. Og da tenkte vi, og ja, hva gjorde du da? Da tok jeg makten i huset. Og da, hele makten. Hele makten. Ja. Og da forstår du at, og det er det som er interessant, og som er interessant i forhold til kvinneundertrykkelse og vår kvinneundertrykkelseshistorie, er det, altså, hvordan den undertrykte overtar den undertrykkenes metoder og tanker. Tyrann. Hun kan det. Hun kan det, slik at hun bare rett og slett, det var en bestemmelse, så tok hun makten, ikke sant? Så den der samspillet mellom offer og
overgrepsmann i min bok, men også eller offer og bøddel og det intrikate forholdet, og hvor offeret også kan bli bøddel på et tidspunkt. Altså, og kanskje, og det er jo en tematikk som er veldig interessant. Og at man har en egenandel, vil jeg si, i den offerrollen, fordi det at hun vil gjerne at det skal være plikt og tvang påført av mor og far, men det er jo noe i, det er en indre konflikt i henne som jeg tenker er vesentlig for å gripe kompleksiteten i Frolving-skikkelsen, altså at hun våger ikke opprøre, sier du, men hun er redd også for det ekspansive, vitale som kammerherren står for. Og så er det forhånelsen, altså den ultimate forhånelsen når det kommer inn for huset, som du sier, og da kommer hatet, tenker jeg. Altså, da kommer, det er en krenkelse av selvrespekten. Da går han over en grense, og da kommer hatet, og hatet abler hevn. Sånn, og det er jo, det tenker jeg er også en radikal ting ved Ibsen, at han... som ikke er så mye diskutert i, så vidt jeg har sett, i Ibsen-litteraturen, holdt jeg på å si, altså at de som skriver om han, at han viser jo en kvinne som, hvor hevngjerrigheten overstyrer omtanken for eget barn. Lille Eyolf er jo et stykke hvor besettelsen av, den erotiske besettelsen av egen ektefelle, mann, er så eksklusiv at hun, altså hun blir sjalu på egen sønn. Men det er jo også, det er radikalt, tenker jeg, det er jo et tabuisert område, den hellige morskjærligheten og så videre, at han nøler ikke med å eksponere de destruktive kreftene også i kvinner. Da. Så, ja, altså, hevnersken tar overhånd. Nei, det er jo en Medea, altså, hvis du tenker en klassisk... Ja, altså, ja, og så hun straffer ektefellen, han får ikke, han berøves sønnen, men sønnen berøves jo også sin fars kjærlighet, og han berøves sin mors varme. Han, så jeg, i dette, det er jo en, virkelig en tragedie som... Det er grusom. Den virker jo nesten skjebnebestemt. Ja, og når hun sier mot slutten, altså hans ord er jo harde, altså når Osvald sier at jeg har ikke bedt deg om dette livet, du kan ta det tilbake. Og jeg hører en undertekst, hvorfor tok du far fra meg? Hvorfor berøvet du meg min mors varme? Og i sluttreplikken, gi meg solen, mor, aner jeg i hvert fall et rop om en varme han aldri fikk fra mor. Ja, jeg kan nevne en sånn leserreaksjon. Det er interessant å lese gjenganger tre ganger nå i løpet av de siste månedene. Så min reaksjon var første gangen, herregud for en type andre kammerherren var. Lesning nummer to. Ja, ja. Hvem er andre kammerherren der? Ja, ja. Lesning nummer tre er, hvem er det som ikke snakker i denne fortellingen? Det er kammerherren. Ja. Så begynner du å lure da, om hun der, fru Alving, hvor det vet jeg, hva er når hun holder på? Så begynner, ja, begynner det å tilte litt. Hvem er det som forteller historien om hvem her? Ja, og det er en som ikke snakker. Nei, og det har vært veldig lite belyst egentlig, for man har lest det litt sånn som at hun blir i plikten, og det har en pris og så videre. Men den, det at hun, altså den hevngjerrigheten, det er bare det at hun i hele oppveksten fra han var 7, år, så skriver hun brev som gir et løgnaktig og idealisert bilde av faren. Sånn at, det er jo sånn arv- og miljøperspektiv, synes jeg også i dette, at han, Osvald, berøves jo et realistisk bilde av en far som er lik han selv. Og muligheten for egentlig en mer positiv identifikasjon med en som har samme lynne, liksom. Og far synes det var trangt og provinsielt i Norge, og det synes jeg også. Han var kunstner i Paris, liksom. Så det er jo også det å, vi kan tenke den veldige selvfordømmelsen da, når han, denne sykdommen som da ikke er fedrenes synder som hjemsøkes på barna, men som er påført han av hans eget liv, hans egen ubesindighet, min egen ubesindighet skyld, som han sier. Eller hva. Men det er en veldig tung, hvis det er den egne ubesindighetens skyld, så er det noe med egen skyld i dette, som vi kunne tenkt oss...
ville vært ikke så hard en selvdom, liksom, hvis han hadde visst at far var jo også ute på livet, liksom. Ja. Men det gjør ikke at han holder seg tilbake, han kaster seg over Regine, som jo hadde seg vært hans halvsøster, men ja, altså, han vet han er dødelig og syk, og er påført en sykdom, eller hva, eller har påført seg. Ja. Ja. Men likevel så ønsker han å dra med Regine og knulle henne i Paris. Det er Da vi var offstage, som biblioteket kaller rommet vi kom fra, så spurte du, Vigdis, hva er grepet? Jeg tror ikke du sa det så firkantet som det, men hva er inngangen på din oppsetning? Det slo meg, forrige gang Riksteatret gjorde Gjengangere, så gikk daværende regissør, også Marit Moe Maune, hun gikk et skritt lenger enn jeg har hørt om tidligere, nemlig at det ikke bare var piperøyking og, altså, Ibsen snakker jo og nevner aldri ordet syfilis, men det er liksom vedtatt at det er det som ble overført. Bløthet på hjernen. Ja, altså, ikke sant? Men selv det er jo bare en beskrivelse av noe. Hun påstod da, jeg så ikke oppsett, men hun postulerte at det var en overgrepssak. Ja. Altså at kameraherren også hadde forgrepet seg på sin sønn, som jo er i slekt med din historie. Men før du sier litt mer om det, noen ord om vår oppsetningsutforming, for å si det sånn, krav på aktuell oppmerksomhet. Som dere har sett av kostymen, så er det jo på en måte, det som fru Alving har på seg, er en slags kjole som kunne vært lagd i dag, og den kunne også kanskje ha vært lagd for noen år siden, eller for noen ti år siden. Så den er vel visuelt sett tidløs i forhold til kostymering, men kunne for så vidt ha passert som klær, og ikke kostymer, klær i dag. Mens dekorasjonen vår er da en slags, skal du si, skrapet, ikke stuedekorasjon, ikke blomsterværelse, ikke kurvmøbler og så videre. Det er nok så strengt, og man kunne si, ja, kanskje er det funkis, men det kunne også vært et gresk tempel. Så, men det som jeg synes er mest interessant med Ibsen, og det er jo det evige spørsmålet i Norge, at vi har det jo med at vi vil modernisere alt. Og da går jo utrolig mange nyanser til spillet. Så noe av jobben vår har jo vært virkelig å destillere det ned til det minste felles multiplum, men allikevel med historismen ligger der. Altså, man sier ikke ryggesløs lenger, slik noe gjør man ikke. Man bruker ikke de-form lenger. Men poenget må jo være at i prosessen hvor vi jobber sammen, at det skal bli så naturlig, at det er helt naturlig for skuespillerne å si replikkene på den måten. Som engelskmennene som har spilt Shakespeare siden 1600-tallet, de sier «thee» og «thou» fremdeles, og du tror jo på dem. Og vi har jo da Ibsen til og med på originalspråket, og så skal vi liksom retusjere. Det tror jeg er livsfarlig. Så vi har gått veldig langt i å forsøke å måtte ivareta den teksten som er. Men selvfølgelig noen, kan du si, ord kanskje uforståelige om å hjelpes litt. Men vi har jo til og med valgt de formen, fordi at vi synes at den gir uhyre mye, ikke minst i forholdet mellom Manders og fru Alving. Altså hvor han plutselig velger å ikke si de, men han sier Helene. Helene. Som er et magisk øyeblikk. Ja, og som man mister hvis man har godt sagt du i et helt stykke. Ja. Så det er vel litt av det som på en måte har vært det viktigste for vårt arbeid. Og så tenker jeg på også det med i forhold til, hvis du skal forstå, jeg er veldig enig med deg i det valget og den forhold til historien og hele det språket som man har. For da når Regine da for eksempel sier mot slutten at du skal ikke se bort fra at jeg også kan drikke champagnevin med de kondisjonerte, så er det jo slik at vi jo ikke har tjenestepikker i den forstanden i dag, altså, og det språket som hun blir tillagt når hun på en måte prøver å klatre, altså den enorme nyansene som Regine har der, men også med dette merci og liksom det franske innimellom. Og at hun jo faktisk er husets datter, like mye som... ikke sant? Ja. Og så skal hun gå og bare tilhøre en annen sosial gruppe enn den hun egentlig er født inn i. Og at hun... Men bare en liten ting i forhold til det med syfilis eller ikke syfilis. Altså, det som jo er, altså, en rekke leger har gått inn og sett på hva som skrives og hva som sies. Og Ibsen har klart seg helt bemerkelsesverdig bra. For det er ingen som sier at det er helt umulig. Så han har vært så smart i måten å beskrive det på, at selv 100 år etterpå er det ikke en lege som kan komme og si, dette stemmer ikke.
Nei, og, men samtidig, så når det da ikke kan påstå så tydelig, så er det også at det er ikke nødvendig. Altså, det er jo et stort traumerom, rett og slett. Og det, her, det er interessant å snakke om deres to respektive skikkelser. Altså, jeg har nesten lyst til å spørre deg, var det nødvendig for historien om Bergljot at det lå en faktisk overgrepssak til grunn? Hvis du tenker på det, så kan jeg spørre Tore om det er jo ikke den typen overgrep som relasjon mellom Jarle og faren. Terje? Nei, det er en komplisert relasjon fordi det er så enormt fylt av kjærlighet. Mm. Og det var liksom imperativt for meg når jeg skrev det, at de to der, de har en fantastisk relasjon. De er forferdelig glad i hverandre. Men Jarle Klepp står i en spagat som sønn i huset fordi at han ser at pappa rive dette hjemme ned. Jo eldre Jarle blir i oppveksten sin, sier han dette går ikke. Pappa og mamma klarer seg ikke sammen om denne enheten. Den enheten er ikke god. Men det er kjærlighet der i noen voldsomme mengder som jeg synes var noe av det mest interessante å skrive på der. Overgrep. Ja, nei, det er ikke noe overgrep i den forstand, men det er klart det. Det er klart du får betale for det hvis du drikker så mye som pappaen til Jarle gjør på den måten han gjør det. Hele oppveksten til sønnen. Da må du være forberedt på at en dag så kommer sønnen din og sier, pappa, nå skal du høre hvordan dette har vært for meg. Ja, men også som du, den tekstutdraget du leste, der var det jo egentlig beskrev du en gjenganger tilværelse for ham, ikke sant? Han var blitt påført. Og han blir det triste med dette for norsk, for moderne psykiatri. Det er konklusjonen min, både hvis du spør meg som privatperson og i litteraturen, men det er at nei, dette her blir det jo ikke kvitt. Nei. Nei, det gjør ikke det. Et samlet norsk fagfelt vil sikkert sitte og si det i terapi, at jo, dette kan vi ordne. Ja. Men, for det er jo da, for å si det, det er jo ikke sånn at din livsgjerning er fåfengt. Nei, før jeg svarer på det, jeg er bare veldig trang til å si at jeg, om Vigdis sin bok, at i min lesning av den, så er det største overgrepet er fornektelsen. Nettopp. Det er ikke kanskje selve det som måtte ha skjedd, men det at det ikke blir anerkjent, altså, at det ikke, og det er en veldig i tråd med min terapeutiske erfaring, for å si det sånn, og ikke bare min, men altså det er en, dette vet vi fra andre verdenskrig, det er holocaust-offere som kom hjem og hadde opplevd traumer, men det å ikke få, ikke bli hørt på det, ikke få noen som sier at det skjønner jeg liksom, det er, så det sier noe, det er en veldig fabelaktig, vil jeg si, Vigdis skildring av på en måte det, ja, det ødeleggende der for et individ å ikke få sin virkelighet og sin opplevelse validert og anerkjent. Men ellers så synes jeg også, du, psykiatrien skulle være, altså det, som psykoanalytiker så synes jeg jo dere begge egentlig gir sterke skildringer av det som sitter fast, som er min hverdag som terapeut også. Det er møte med det som ikke lar seg utviske. Så i det perspektivet er stykkets moral for min del ikke bygget asyl. Ikke bygget monumenter. Over det ideale, liksom. Det som skal hedre liksom, åndens makt, holdt jeg på å si, mens hvor alt skyves under teppet. Og det er jo Ibsens, altså det er jo, asylet er vel et sentralt symbol, er det ikke det? Det er jo, det betyr jo et frihet, ja det er et barnehjem, det er noe trivielle over, det heter asyl, det er et barnehjem, men det er, asyl betyr fristed. Så jeg ser det som et tilfluktssted for også Helene Alvings egne ubevisste hat og hevngjerrighet, som hun forsøker å dekke over gjennom dette, ikke bare hans tøylesløse liv, men også det egne. Og når asylet brenner, så kommer alt for en dag. Så sannheten vil alltid innvente oss. Som et brennoffer. Vigdis, jeg stilte deg et spørsmål.
Ja, først har jeg lyst til å bare knytte an til det Siri snakker om nå, om fru Alvings hevngjerrighet og sånn. Og det er, hvis du tenker da på, også på ting i politikken, for å si det sånn, da, så er det slik at det, altså at hevn er jo en veldig, veldig sterk følelse, og på en måte den kan jo på en måte, altså den kan, man kan handle på hevn på en måte da, hvis du tenker på terrorister eller sånne ting også. At hvis man gir hevnen opp, så kommer smerten. Mm. Og det er noe med det, altså at på en måte hevnen kan holde en form for smerte unna, og det er jo det fru Alving holder, liksom sånn, ikke sant, altså når hevnen og sånn, så er det noen smerte som forsvinner da. Men ellers, når du tenker, nei, jeg tror nok at det kan være mange ting som kan på en måte aktivere eller ligge i bunnen av den type familiekonflikter som skjer i, som jeg beskriver i Arv og miljø. Men jeg tror det er en ting som nok er altså i sånne overgrepsfamilier da, eller hvor overgrep skjer større eller mindre grad, og det er jo mye av det vet vi. Så er det noe med at altså den situasjonen som blir så umulig, og hvis du tenker det selv alle sammen helt konkret da, at en i en søskenflokk kom og sa far har gjort sånn og sånn, og så sier far nei, det har jeg ikke, tror dere jeg kunne ha gjort noe sånt? Hvor fristende er det ikke å ta fars parti? Og du behøver ikke engang si fars parti, men å tro på han. Altså, det finnes ikke bevis. Skal man tro på datteren eller sønnen, så må jo alt forandres. Altså, det går jo oppløsning. Hva? Men velger man å tro på far, så kan alt fortsette tilsynelatende som før. Vi må forstå at det er et utrolig fristende valg, og ikke forbausende at det skjer. Da. Og den veldig, veldig umulige situasjonen, den er jo da, den kan jo spisses ved at det er et overgrep som er foregått. Men ellers har jeg lyst til å si i forhold til gjengangere her, at det som jo ikke skjer i min roman, og det er jo at denne familien aldri har noen alvorlig samtale om det. De setter seg aldri ned og sier, kan du fortelle, kan du fortelle, kan du fortelle. Kanskje fordi da blir dette valget enda mer komplisert. Og det er noe av det man tenker på med fru Alving også. At tenk om hun hadde, for hun kom jo til noen erkjennelser, men kanskje trenger hun Manders, kanskje trenger hun Osvald som kommer hjem, kanskje trenger hun at han er syk for å komme med... Hun sier jo det er takkesykdommen som hun sier det. Så hun hadde ikke kommet dit alene, men tenk om hun på et eller annet tidspunkt hadde valgt å tenke sånn, nå skal jeg sette meg ned, og så skal jeg snakke med min sønn, og så skal jeg fortelle på en rolig måte om faren, og sånn. Så kunne kanskje noe, altså kunne kanskje funnet sammen på et eller annet vis, eller kommet til en eller annen slags forståelse. Hun har jo villet det med en anklagelse selv for at hun var for feil. Ja, for feil, ja. Fordi hva kunne de sosiale konsekvensene bli, ikke sant? Nei, jeg er litt opptatt av, med dramatikk er det en sånn ting, når skuespilleren kommer ut på scenen og er gode og gjør dette, så tror vi på dem. Og så tar det oss litt tid å tenke at kanskje står de der og lyger, altså, som karakter. Og det, for det gjør alle mennesker, eller la oss ikke si lyger da, men fortelle historien om ditt eget liv, og er du i stand til det? På hvilken måte er du i stand til å fortelle historien om ditt eget liv? Fru Alving sier, en går seg selv så lett av minne. Så hun er klar over det, at din fortelling om din historie, den har... Det er noe hål i veien der underveis, det er noen snublesteiner, det er noen tåker, noe mørke, og du forteller den. Og skuespillere, de er jo de beste løgnerne vi har, de vakreste løgnerne vi har. De lever av å lyve. De lever det, og det er fantastisk med teaterkunsten, da de står der og så driller de deg, sant? De driller deg rundt fingeren. Dette har vi ikke betalt ham for å si. Men dere, altså, dette er jo en samtale som flyter så engasjerende som jeg hadde håpet, og vel så det. Det er mange flere spørsmål jeg i hvert fall gjerne skulle forfulgt, men jeg har altså to til. Det ene er viktig, og det andre er kanskje litt artig.
Vi slutter med det artige, og så tar vi det viktige først. For det er egentlig, og det kanskje burde da gå til deg først, Siri, for du driver jo med det på daglig basis og tar betalt for det. Er det mulig å fri seg fra fortiden? Hvis jeg skulle si helt kort, så er det nei. Sånn som vi fikk disse veldig gode litterære beskrivelsene av. Og samtidig er det i hele terapiens virksomhet en mulighet for et ja. Og det er mulig å bryte gjentagelsestvangen. Da. Og psykoanalysen er jo en metode for å vil jeg si, oppspore og navngi gjengangerne. Og det å få satt ord på dem og bli kjent med dem gir jo en mulighet for å ikke la seg styre av det på samme måte. Og som du sa, Vigdis, nå, altså, at smerten kommer i stedet, da, at du våger å slippe til det som, de følelsene som du har vært redd for. Og det er jo noe, hva skal jeg si, en erfaring fra det daglige terapeutiske arbeidet, hvor utrolig redde vi mennesker er for å føle det vi faktisk føler. Ikke minst unge mennesker som de skal være liksom så uberørte og kule, og ikke skal de være sjalu, og ikke skal de føle at de, den jeg vil være den utvalgte for kjæresten min, liksom, for de skal være så, ja. Skam, jeg tenker. Jo. Ja, og så det å våge å, ja, føle det man faktisk føler, og det er jo et steg da, som gjør at, at man, ikke blir så styrt, og så hjelper det jo å bli, kan jo, hun blir jo grusomt konfrontert av Osvald da, fru Alving. Dette, det er jo et selvbedrag, dette at hun og min eneste gode, min eneste gutt, du min kjære eneste, nå skal du bære fra, i morgen skal du bære oss. Altså det er jo å bygge et liv, de to, i en sånn eksklusiv eietrang. Det er jo det liksom, ultimate selvbedraget som blir avslørt da. Godt angrepet av syfilis begge to. Ja, ja. Så, men når du sier fri seg fra sin bakgrunn eller sin fortid, men Ibsen er vel inne på at vi kan forsones? Det er jo i forlengelsen, og det er jo et like viktig spørsmål. Er det, Tore? Ja, nei, jeg i stemmen, jeg tror ikke den totale friheten er mulig, og så tenker jeg at det kanskje ikke det er målet. Kanskje den skal gå for, kanskje den skal gå for innsikt og erkjennelse, og slå seg til ro med at dette her ble jo ikke kvitt. Og da kunne den jo peke på fru Alving, som det er en sånn interessant scene i akt 1, når Manders kom inn, så ser han at det ligger noen bøker der på bordet. Så sier han, ja, leser du dette? For han er jo en strenge prest, ikke sant? Ja, og det ligger vel der noe. Jeg vet ikke hva det kan ligge på det bordet, men det er noe fritenkerske greier. Og så kommer hun med et slags litteratursyn der, og et syn på livet, hvor hun sier at, ja, dette leser jeg. Ja, hva får du ut av det? Nei, jeg lærer ikke noe nytt nødvendigvis, sier fru Alving, men jeg blir liksom trygg av det. Fantastisk. Og så sier hun at jeg får liksom grep om det jeg allerede vet, eller noe sånt. Og det er jo veldig moderne da, og enormt bra sagt, og det tenker jeg svarer litt på det som spør om nå da. Men hun er jo åpenbart en bra leser, altså. Ja, og det er jo derfor ofte vi leser også, for å finne på en måte det stedet som gjør oss tryggere. Jeg tror det er Ole Robert Sunde som har sagt at det er av og til vanskelig å skille mellom levd erfaring og lest erfaring. Så vi erfarer jo også ved å lese, faktisk. Men frigjøring og forsoning, det er jo gjennomløpende tema hos deg, og mer mot slutten av boka. Jeg tror at det er vanskelig når man ikke snakker sammen og ikke tør å høre på hverandre. Da tror jeg det er veldig, veldig vanskelig. Og jeg tenker litt sånn på et drømspill av August Strindberg, hvor du har denne, han som er forelsket i Victoria, som løper liksom utenfor og står og banker på døren til Victoria med blomster. Victoria, Victoria, hun kommer ikke ut, og så kommer han igjen neste gang, hun sier Victoria, Victoria. En gang til, Victoria, Victoria, til slutt. Gammel og grå blomstene visnet liksom, Victoria. Og det, og da, det å stå og håpe og håpe, og banke på en dør og banke på en dør, og håpe og håpe og bli avvist og avvist, og skuffet og skuffet,
da tror jeg av og til, og det er vel det som skjer i min roman, at man må tenke, dette orker jeg ikke mer. Jeg orker ikke bli skuffet og ikke bli tatt imot enda en gang, tenker Bergljot. Og så går hun fra situasjonen. Altså, og det finnes av og til, du kan tenke at det finnes en frihet i resignasjonen også. Ja, ja. Og hvis du går stadig vekk for å gå til en og hente vann i brønnen, og den brønnen er tom, så må du gå et annet sted, liksom. Og, det, og da, noen ganger kan du gi forsoningen opp, tror jeg. Altså. Et siste spørsmål, som er å hente oss litt ut av denne usett vanlig interessante samtalen, tilbake til Ibsen. Hvis du skulle hente inspirasjon i et annet Ibsen-stykke, hvilket ville det vært? Hedda Gabler. Kan du begrunne det raskt? Ja, for det første så er det et stykke som er på en måte altså mindre opp. Hedda skikkelig er litt vanskelig å få tak i. Men det er ikke så lenge siden jeg leste det, og den verden som hun blir hensatt til, på en måte, og liksom skal være i. Jeg tenker på sånn som vi lever nå, men jeg leste i avisen i dag om jenter på videregående som må ha medisiner, for det er så mye stress og pes, og så mye regler, skrevne og uskrevne regler om hvordan vi skal være og alt det der. Og hun skal liksom leve der. Og det at hun på en måte, på et eller annet ting, og så finnes ikke noe himmel over, ingenting, liksom. At hun blir gæren, altså. Og setter det på en måte, plutselig når jeg leser noe sist, så liksom skjønte jeg det, ja, det skjønner jeg godt. Og før så har jeg syntes jeg ikke har skjønt det, men jeg leste det på nytt igjen. Nå så tenkte jeg sånn at, ja, jeg syntes jeg skjønte henne mye bedre enn jeg har gjort før. Ja, når den boka kommer, så var det her dere hørte det først. Okay? Tore? Ja, nei, men hva er det stykket du ikke kjente? Altså, kjøre villanden og steile. Kanskje brann, da? Kanskje jeg tenker ganske ofte på brann, selv om det ikke er det skjønneste han har skrevet i det hele tatt, men det er noe med den der jækla brann der. Han, det er jo en voldsomme kraft som man kan kjenne. Men jeg sitter bare og babler nå. Alt det er så bra, jeg må... Ja, det er bare å holde på å lese det. Tenke litt på det. Ja, men litt brann. Det var fint om noen nyskrev brann, for jeg synes det er litt komplisert å forholde seg til i originalen. Jeg må innrømme det. Ja, altså, Rosmers Holm er jo liksom undlingsverket til din mentor Freud, da. Ja, det er det. Er du der også, eller? Ja, det er et flott verk, det. Men jeg tror kanskje jeg ville sagt Villånden. Fordi det er en fantastisk skildring av selvbedrag. Og det, i og for seg er det ødeleggende ved den ideale fordringen, da. Gregers Werle-skikkelsen, og som jo... inkarnerer det å fornekte realiteten og ville det ideale som bare ødelegger. Er det en beretning og skikkelse som du kan bruke i terapisituasjonen? Ja, det synes jeg mange av skikkelsene er, egentlig. Altså, Hjalmar Ekdal er jo kroneksempelet på ja, en kollega med meg som skrev at ja, er det snakk om selvbedrag, eller er det et selv å bedra her? Er han på en måte er han så vidt på en måte umoden? Det er et barn på en måte som så det er jo det er noen sånne blant dine pasienter, er det ikke det? Ja, det er det. Men det neste Ibsen-stykke du setter opp, hvis du får velge selv. Kommer han på teatersjefen, ja. Nei, jeg tror nok at kanskje Peer Gynt er det som står midt i hjertet nærmest. Også fordi at det er, ikke bare fordi at man møter en karakter, som jo også er en slags arketyp, eller i hvert fall den norskeste, at det norskeste må vel være løgneren Peer Gynt. Men også der får Ibsen vist hvilken fantastisk dikter han er, altså bare versene, knittelversene, rimene hans, sitatene. At det er et kunstverk, en egen divisjon for meg. Men Per har du jo aldri spilt. Nei, men jeg har satt opp en del ganger. Men han har også aldri spilt det. Det er klart. Jeg har ikke fått tilbud om det.
Vi får se hva fremtiden bringer. Dere, vi har fått streng beskjed om at vi skulle holde oss til en time når det har blitt en time og 9 minutter. Så det synes jeg det får tåles. Og dere har i hvert fall vært veldig tålmodige med oss. Jeg håper at det har svart så noenlunde til forventningene som gjorde at dere stilte dere i kø. Tusen, tusen takk for at dere kom, og tusen takk til Nasjonalbiblioteket som stilte lokalene til rådighet og gjorde alt dette mulig. Takk skal dere ha.